Spørsmål frem og tilbake her. Jeg skal ikke kjøre. Jeg tror han tenker at det bare skal bryte ganske tid.
しいです。Alt har sin ende her I livet, selv Frode Kippe som fotballspiller. Velkommen til denne lille seansen. Det jo hyggelig å se at så mange har tatt turen. Skulle nesten tro at vi var tilbake I Glory Days 2007, Frode. Da var du allerede en godt etablert fotballspiller og kaptein I LSK. Nå det snart slutt. Fortell hva som skjer og hvilke følelser du sitter I. Det har jo vært en Frode, lang prosess. Jeg har jo hatt det her I bakhøy de siste 10 årene egentlig. Jeg har jo dratt på årene og vært gammel I 10 år, så... Alt har jo til slutt. Jeg har ønsket å spille fotball så lenge som mulig. Jeg føler at jeg har fått gjort det. Jeg har vært heldig og unngått skade som har gjort at jeg har fått spilt. Jeg en alder av 41. Det ikke mange andre forut. Jeg kanskje den eneste her I klubben I hvert fall. Samtidig så tidspunktet egentlig veldig fint. Så jeg fortsatt føler at jeg på nivå. Samtidig så kroppen hel. Og I tillegg så har vi fått inn erstattere som kan ta min rolle og gjøre en god jobb for Lillestrøm. Så følte jeg alt liksom var lov til rette nå, for det her var tiden for å sette et punktum. Selvfølgelig alltid vemodig, men jeg bare evig takknemlig for at jeg hatt sjansen til å spille her så mange år, for å være ute I utlandet noen år og oppleve det. Føler jeg at jeg har gjort det meste som av det potensialet som jeg hadde som fotballspiller, har jeg fått levd ut. Så jeg ser tilbake på en utrolig fantastisk tid, både her og I England jeg var der de årene. Ja, skal jeg si, det blir jo en rar, og jeg har jo ikke gjort noe annet enn spille fotball I voksen alder. Nå vil jeg gå over I en ny rolle etter hvert, fra neste år. Toppspillutviklerrolle, hvor jeg skal få lov til å følge opp unge gutta. Vi har veldig mange spennende unge gutter I alderen 16-21 år, som jeg skal ta ekstra vare på. Og jeg tror det blir viktig for klubben også å ha og egne talenter som tar steg opp. Og det har ikke Lillestrøm vært gode nok, og jeg skal prøve å hjelpe dem med det I året som kommer. Men... Først det litt modig å endelig si bye-bye til fotballen. Det har som sagt vært livet mitt I alle år, og jeg har brent for det, jeg har gitt alt for det, og jeg har
lagt det rett for at jeg kunne spille så mange år. Og, men jeg først vil takke alle lagkammerater og trenere som har gjort det mulig for meg også å spille i 21, 22, 23 år. Så sånn det. Sportsjef Simon Mesvin har debutert for Lillestrøm 23. juli 1997. Ord blir fattige. Hva skal man si om det Frode Kippe har gjort for Lillestrøm? Ja, det har vært en utrolig karriere. Det ikke noe tvil om at altså, så lenge jeg har vært i klubben i snart 10 år, og det har vel vært sånn som du sa, Frode, at det har vært et tema fra sesong til sesong hvor lenge du skal holde på. Frode har hatt kropp og sjel og hode til å fortsette den karrieren frem til nå. Det har aldri vært tvil om at han skal fortsette på den måten at klubben har ønsket at han skulle fortsette. Og så har vi, når vi gikk inn i denne sesongen her, hatt en god dialog egentlig fra januar, hvor vi har pratet mye om tiden etter at man eventuelt skal legge opp på hva Frode Kippe skal gjøre. Og så har vi hatt veldig god dialog med Tony Ordina som er akademisjef i klubben, og Jørgen Lennartsson som er hovedtrener og undertegnede, og resten av daglig leder Robert Lauritsen, og alle har vært involvert i den beslutningen om at vi må prøve å få til en rolle hvor vi kan få mest mulig nytte for Frode Kippe i årene fremover. For det ikke noe tvil om at Frode Kippe har en stor verdi for klubben. Han har hatt det gjennom hele sin fotballkarriere, og nå føler vi at tiden inne for å overføre det videre inn i en viktig, viktig trenerrolle for oss, toppspillutviklerrollen, som som Frode sier, en ekstremt viktig rolle for å sørge for at broa fra juniorlaget til A-laget går smidig, så vi kan litt billig fortelle at Frode skal leie våre unge spillere over den broa opp til A-laget, sånn at vi får se flere egenutviklede spillere på Åråsen i årene fremover. Men før Frode Kippe får jobben med å finne en ny Frode Kippe, så ikke jobben helt gjort på banen enda, Frode, for det derby. Du rekorden på flest antall derbyer mellom Vålerenga og Lillestrøm. Soleklart, den tok det for mange år siden. Dette blir den siste kampen mot Vålerenga. Fortell om hva som ligger inne i kroppen din før den siste dansen mot erkerivalen. Jo, jeg gleder meg stort selvfølgelig. Jeg har jo ikke spilt all verdens fotball de siste månedene, så får se om jeg får en liten rolle kanskje. Det kommer da på kampbildet, men jeg vet at det her en stor kamp. Det blir tjåka fullt og kanskje høydepunkt i Eliteserien i løpet av året. Så jeg gleder meg veldig til lørdagen, og jeg tror gutta gleder seg. Og det blir en fantastisk ramme rundt matchen, og det ikke hver uke vi har i Eliteserien om dagen. Det noen som har noen spørsmål i plenum før vi går over til 1-1? Nei, det har ikke vært noe alternativ egentlig. Jeg er 41 år, jeg merker når jeg ikke spiller fotball hver uke, så blir du litt russen. Nå har det gått 3 måneder siden jeg spilte min forrige fulle match. Jeg har vært med i treningshverdagen og holder meg sånn sett i gang, men når du ikke spiller regelmessig fotball i en alder av 41 år, så går det nedover. Så jeg kunne helt sikkert ha spilt fotball lenger, og det litt... Men jeg har ikke lyst til å gi meg når jeg helt i kjelleren heller. Nå føler jeg at jeg gir meg på et tidspunkt hvor jeg fortsatt kan bidra på banen. Og det føles veldig greit. Samtidig så jeg utrolig fin i kroppen og har ikke noen varige men etter fotballen. Og det ikke alle som har heller. Så jeg tror det tidspunktet her var helt perfekt for min del og klubbens del. Ja, det viktig å understreke det at den beslutningen, eller det at Frode Kippe legger opp, det Frode Kippe sin beslutning. En og alene. Så vi har aldri, jeg og Frode Kippe aldri egentlig pratet om han skal legge opp eller ikke. Den beslutningen han tatt selv, og så har vi funnet ut at vi skal finne en rolle til Frode i klubben som passer for ham, og hvor han kan utvikle seg videre som trener i klubben. Ja. Flere spørsmål? Tror du med en heist i taket på stolt hovedtribunen på motsatt side? Hva sa du nå? Trøye 13 reist i taket, NHL-star på motsatt side. Nei, det regner jeg ikke med. Jeg gjør ikke det. Jeg er bare først og glad for at jeg har fått mulighet til å spille foran Norges beste supportere opp igjen med årene. De har vært helt fantastiske og vært en stor grunn til at jeg ønsker å spille fotball hvert eneste år. Så
Jeg blir vemodig ikke kunne gå ut her på søndager og spille foran dem. Det noe med den følelsen du har, ja, det kommer jeg nok til å savne veldig. Men sånn det nå en gang, og jeg får håpe overgangen går fint. Det blir altså veldig spesielt. Vi kan også tillegge da at selv om den siste kampen da blir antagelig mot Sarpsborg 1. desember, så får du da din egen testimonial-kamp som 2020-sesongens første treningskamp. I LSK-hallen, hvor et slags kippe All-Star møter dagens LSK-lag. Simon, jeg vet ikke hva mer vi kan si om planene for den kampen. Ja, det blir jo bra trøkk inn i den hallen. Vi er kjent med å ha type All-Stars-kamper inn i hallen, og det kommer til å bli billettangst av mass. Så det er bare å si til folk at dere må være tidlig ute og kjøpe billett i den kampen. Det som blir artig er at jeg har sett til Frode Skippe at da får han satt seg litt inn i sportssjef slash trenerrollen for fullt, for det blir utrolig vanskelig for han å ta ut en spillertropp til den kampen. Du har veldig mye å velge mellom. Du har Liverpool-spillere, og du har masse generasjoner av LSK-spillere å velge mellom, så det blir spennende å se hva du velger. Ja, da vil jeg si at de fleste er jo blitt så gamle at det blir kanskje ikke så vanskelig likevel, men vi får sikkert den der. Det bra, skal vi si det sånn på fellesjaksen, så det bare å hukke tak i aktørene her. Robert, daglig leder Robert Lauritsen også her, hvis noen ønsker å snakke med. Ta det, jeg prater, jeg vil kjøpe. Ja. Det første steg i å opprette å ha det, men hvis du vil ha det.